fiske i Sølensjøen går tilbake til forhistorisk tid. Det er sus av saga over det gamle innlandsfiskeværet. På Grøtgarn, en liten halvøy nedenfor huskryngen på Fiskevollen, er det gjort gravfunn fra vikingetida. Her er funnet en veidemanns fulle utstyr. Sverd, øks, pilespisser, kniv og bryne, ildstål og ildflint. Sølensjøen er et av mange reportasjemål for Grønose. Her fant han miljø og typer som meislet seg inn i leseres og seeres sinn. Fra Fiskevollen, nord i sjøen, settes kursen til Sørenden, der det store fisket foregår. I gamle dager pågikk røyefiske både nord og sør i sjøen. Men nå til dags er det på grunnene her, sør i sjøen, at det beste fisket går for seg. Rakfisk er en etterspurt delikatesse fra Rendalen, og Hågen Hangård er en mester til å lage den. Dette er han ansvarlig for. Dette kan han, og han forsømmer aldri å gi fisken de nødvendige medisiner. Hva er det du kaller medisiner da? Ja, de bruker den litt sukker. Og det beror på hva det er sikker eller røye legner. De bruker den litt sukker også. De bruker litt annet også. Men det er ikke så påkrevet akkurat å få vette. Hvis jeg sier at du bruker nellik, hva sier du da? Ja, det er å gjøre. Og saltpeter da. Og da. Det beror bare på at fisken legner. Hvor lenge skal den stå i butten før du mener at den er ferdig? Ja, den som gir legner her nå om dagen i oktober, så bør den stå til jul. Stormen kommer brått ved Sølensjøen under høstfiske. I løpet av kort tid er finværet forvandlet til snøsludd og sterke vindkast som sliter i båtfester og river i netthang. Svart vind, som fiskene sier, pisker opp sjøen og betyr fare for garn som er ute. Sølensjøfisken er ikke redde for å legge ut, selv om sjøen er nok så stygg. Dette er karer som kan ta sjøen. De kjenner den ut og inn, og de har den ro og den sindighet som preger fjellfolk i alle situasjoner. Garn er kostbare vare. Det gjelder å berge hva berges kan. Oljehyre og sydvest er det ofte bruk for, og de fingerløse ungvottene kommer godt med. Å kjøre bikkjesnett er et vanlig uttrykk når fisken er ute på sjøen i styggværet. Det er om å gjøre og mestre båten slik at stavnen ikke renner rett inn i bølgen. Hågen og broren hadde mange garn med seg til lands denne stormdagen. Fisk var det også i dem. Men opprørt sjø fører med seg at det blir mer skitt enn fisk i garn. Og så er det på'n igjen med rensking av redskapen. Det andre fiskelaget har også fått fisk og reddet garn etter stormen. En av veteranene ved Sølensjøen er Anton Hangård. En kar med mye humør og en treffende replikk. Og Grønose har en enestående evne til å få folk til å snakke, til å åpne seg og fortelle fritt og utvungent. Du, når dere var ferdig med fiske sånn om høsten i gamle dager, hvordan kom dere tilbake til Rendalen da? I tilfelle var det snø på bakken, da brukte vi hester og sla og kjørte hjem fisken. Var det mange mange hester i følge? Ja da. Mye hest i følge. Omtrent alle sammen. Hva
Var det mye fisk med da? Oj ja. 3 tunner på hesten. Som drog over. Var det kaldt? Kaldt, ja. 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 Det var kaldt det. Da hentet de to en sangen og sånt da de satt på lasset. Ja, da vi sang og hel hummer oppe. Minnes du en strofe? En sangstrofe? Ja. Ja. Du får komme med, ja. Skal jeg komme med, ja? Ja. Nei, det kan jeg ikke sette meg til å synge åt deg. Det går til han det. Å, en liten strofe, den greier vi, ser du. Det er bare å sette i gang det. Skal vi det? Ja, han helste noen Kåre og Karlse på sanda. De kjøpte seg i splunkende nytt aeroplan. Det går aller vel. Det skal jeg nå spå snart. Dette med huet, det skal du snart få se, ja. Men det var ikke den vi sang på fiskelasset hjemme? Jo, og vi sang mange. Husker du melodien på Eva? Ja da. Husker du den gang i båten da du selv dro fiskegarnet? Var det slik? Jo, men hvordan er det mer? Det husker ikke jeg, nei. Har du alltid likt dette livet din på... Ja, her så. Her liker det meg godt. Mer stille her, sier jeg, eller er nord på vallen. Det er så urolig der, sier. Så liker du å komme fra bygda, gjør du det? Jo, jeg liker meg lille godt, for da får jeg koblet av litt. Og så er vi kvøtt kvinnfolkene hjemme. Med dette kråkinga. Men du tenker vel litt på dem? Ja, ja da, vi tenker mye på dem da, vet du. Når jeg er i seten for eksempel, da har jeg med meg fruntimmen, som svenskene sier. Du, har du aldri vært ute på sjøen og ramlet i sjøen noen gang? Nei. Jo, i sommer, da steget du før jeg nådde landet. Var du ned på bøtten da? Da gikk jeg direkte på bøtten og var blå tvert igjennom. Jeg syntes det var landet, men det var faen ikke veget.